Vi skal nå se på hvordan du bruker kart i skolen.no, og da særlig i forbindelse med ekskursjoner i naturfagene. Hvis du skriver inn kart i skolen.no i nettleseren, kommer du til vår portal. I tillegg til å kunne åpne selve kartløsningen, finner du her blant annet undervisningsopplegg, fagstoff og nyheter. Kart i skolen er et prosjekt der digitale karttjenester gjøres fritt tilgjengelig for skolebruk. Bak kart i skolen står Statens kartverk, Naturfagsenteret, Nettverk for miljølære og Senter for IKT i utdanninga. I venstremargen kan du hele tida åpne selve kartet. Skal du bruke kart i forbindelse med ekskursjoner, er det viktig med detaljerte og riktige kart. Kart i skolen bruker grunnkart fra Statens kartverk, de mest detaljerte kartene vi har over Norge. Med bl.a. veier, stier, elver, bekker, høydekvoter, bygninger, fylkes- og kommunegrenser osv. Her ser du samme kartutsnitt i Kart i skolen og i Google Maps. Kartene har også en projeksjon som er tilpassa Norge. Hvis vi f.eks. åpner Google Maps, ser vi at de bruker en projeksjon som gir forvrengninger i nordområdene. Her ser vi det samme i Microsofts Bing Maps. Sør-Norge blir dermed like stort som Frankrike, og Svalbard større enn Sør-Norge. På verktøylinja over kartet finner du ulike verktøy. Mange kjenner du sikkert igjen fra andre kartløsninger på nett. La oss nå først zoome oss inn på et område. Du kan også styre zoom-nivået med denne spaken her. I den blå boksen øverst til høyre på kartet kan du velge grunnkart. Du kan f.eks. slå på topografiske kart, gråtonekart, satellitt og flyfoto. Sjøkart ligger også inn. Legg merke til at den blå boksen kan minimeres. I venstremargen finner du ulike kartlag som er samla opp i ulike kategorier. Kartlagene, dvs. Si temalag som legges opp på grunnkartet, kan slås av og på. F.eks. kan vi under kategorien natur og miljø velge verna områder. Hvis du klikker på kartlagets tittel, får du opp mer informasjon om kartlaget. Når ulike kartlag slås på, legges objekter eller skraverte areal oppå grunnkartet, og i mange tilfeller kan det hentes ut spesifikk informasjon om dem. Ved å klikke på informasjonsverktøyet og dra ut et område i kartet, vil du få frem en treffliste i høyremargen. Her får vi nå opp et treff på verna områder. Klikker vi på lenka «Mer informasjon», kommer vi til ei informasjonsside hos Direktoratet for naturforvaltning om det verna området. Kart i skolen er gjennom Kunnskapsdepartementet med i samarbeidet Norge digitalt. Det vil si at kartlagene som hentes opp, tilrettelegges og leveres direkte fra dem som sitter på dataene. Kartlaget «Verna områder», som vi akkurat har sett på, da, hentes altså direkte fra Direktoratet for naturforvaltning. I tillegg til å zoome deg inn på kartet, kan du også søke. La oss nå si at du skal på ekskursjon til Vangshaugen i Sunndal kommune i Møre og Romsdal. Som du ser, får vi flere treff. Vi velger Vangshaugen i Sunndal. Da kommer stedet fram, markert i kartet. Vi skal nå gå gjennom noen funksjoner som kan være nyttige i forbindelse med ekskursjoner. Vi begynner med hvordan du kan lage en nødplakat. En nødplakat er ei side som inneholder den geografiske posisjonen til et valgt sted i kartet, slik den da bør leses opp når du ringer et av nødnumrene. Plakaten skrives ut slik at du kan ta den med og henge den opp på ekskursjonsstedet. Det er en egen knapp på verktøylinja for å lage nødplakaten. Klikk på knappen og marker ekskursjonsstedet i kartet. Pass på at du er zooma langt nok inn slik at posisjonen blir nøyaktig. I høyremargen får du så oppretta nødplakaten, som altså da skal skrives ut. Du er sikkert vant med å bruke f.eks. yr.no for å sjekke værmeldinga. Jeg kan bare nevne at du også kan hente opp værmeldinga direkte her i Kart i skolen også. La oss nå se litt mer på ulike kartlag. Vi har allerede vist at vi kan hente frem kartlag som viser verna områder. Andre eksempel på kartlag som kan være aktuelle, er skredfaresoner, som ligger i kategorien naturfarer. Vil du se på geologien i et område, kan du velge f.eks. berggrunn under geologi. Mange av kartlagene bruker farger eller symboler, og tegnforklaring finner du på den fanen her. I dette eksempelet ser vi at det er mange farger, slik at det kan være vanskelig å lese av. Husk da at du kan bruke informasjonsknappen og dra ut et felt i kartet.
Da får du opp en treffliste i høyremargen, som i tilfellet her da, gir deg informasjon om hvilke bergarter som var innenfor det valgte arealet. Nå som vi har aktivert kartlaget berggrunn, ser vi også at hele grunnkartet ble liggende bak de fargede flatene. Da blir det selvsagt litt vanskelig å orientere seg. I slike tilfeller kan det være lurt å legge på noen av kartlagene som ligger under generell kartinformasjon. Vi kan for eksempel slå på veier, kartnavn, vann og fylkes- og kommunegrenser. Før vi går videre skal jeg bare slå av de kartlagene vi har reaktivert. Det kan jeg gjøre i en operasjon ved å velge skru av alle tema i verktøymenyen. Ok, tenk deg nå at vi første ekskursjonsdag vurderer om vi skal dra til en lokalitet som ligger på andre siden av Storvatnet. Men vi er litt usikre på om det blir for langt. Med avstandsmålerverktøyet kan vi raskt beregne hvor langt det er. Vi klikker da på knappen med en linjal, og så klikker vi punktvis i kartet slik at vi får en linje rundt vannet. I høyremargen ser du da at avstanden vises. Skulle du ha behov for å måle et areal, kan du bruke knappen ved siden av. Arealet av Storvatnet ser vi er omtrent 540 mål. Du kan også tegne på kartet. På verktøylinja er det knapper for å markere punkt, linjer og polygoner. La oss si at elevene skal kartlegge arter med GPS-er, og du ønsker å lage en utskrift som viser arbeidsområdet skravert i kartet. Vi zoomer oss inn på området og velger tegneverktøyet for polygon. Så tegner vi arealet i kartet. Vi kan for eksempel ta området mellom de tre hyttene her. Vi må så fylle ut skjema i høyremargen. Vi klikker på «Sett inn». Da vil du finne området du markert i et eget kartlag under kategorien «Mine tema». Du kan nå altså slå av og på markeringen. Merk at du må registrere deg og logge inn hvis du ønsker at det du legger inn skal lagres permanent. For å skrive ut kartutsnittet må vi velge utskrift på verktøymenyen. Til slutt skal vi kort nevne bruk av GPS-er. Hvis skolen har GPS-er, kan de brukes til blant annet å registrere observasjoner når elevene er ute i felt. Etterpå kan dataen lastes opp på kart i skolen. Vi har akkurat startet arbeidet med å forbedre funksjonaliteten for opplasting, og vi skal ikke gå inn på hvordan dette gjøres i detalj nå, men vi skal vise et eksempel fra Atlanten videregående, der de har lagt inn en del arter. Her ser dere at de har gått rundt området med GPS-en, og så har elevene hatt ulike arter de skulle ha kartlegg innenfor det området. Hver art har for nå fått sitt eget kartlag. Da håper jeg at vi har fått vist litt av mulighetene du har for å bruke kart i skolen i forbindelse med ekskursjoner. Har du spørsmål eller kommentarer, så kontakt oss via kontaktskjemaet på kartiskolen.no.